Leksjon 1. Er du tilgjengelig? Morgen, Anna, skal jeg sende melding til vennene våre om samlingen? Sikker? Jeg sender en tekstmelding til dem med en gang og spør om de er tilgjengelige. Stor. Det blir hyggelig å ta igjen alle. Ja. Jeg savner de morsomme stundene vi hadde sammen. Jeg også. Har du en bestemt dato i tankene? Hva med denne lørdagen? Det virker som et godt alternativ. Høres perfekt ut. Jeg tar med litt snacks til oss alle. Leksjon 2. Hold deg energisk. Hei Anna, jeg har prøvd å føle meg mindre oppblåst i løpet av dagen. Det er fantastisk å høre. Er det noen endringer du gjør? Ja, jeg har begynt å drikke mer vann og spise lettere måltider. Det er en flott tilnærming. Hydrering er nøkkelen til å føle seg bra. Jeg er enig. Har du prøvd noen spesifikke matvarer som hjelper? Jeg elsker frukt og grønnsaker. De holder meg energisk. Jeg også. De er perfekte for småspising og holder kravings i sjakk. Leksjon 3. Makeover på hjemmet. Hei Anna, jeg har malt og polstret den gamle sofaen og stolene. Det høres fantastisk ut. Hvordan ser de ut nå? De ser helt nye ut. Jeg er veldig fornøyd med resultatene. Jeg vedder. Hvilke farger valgte du? Jeg gikk med en myk blå til sofaen og en lys grå til stolene. Flott valg. De fargene er så beroligende. Tok det lang tid å bli ferdig? Et par helger, men det var verdt hvert minutt. Jeg kan tenke meg. Det er tilfredsstillende å se hardt arbeid lønne seg. Definitivt. Nå føles det som et helt nytt oppholdsrom. Leksjon 4. Miljøvennlige valg. Hei Anna, husker du å ta med oss gjenbrukbare dagligvareposer? Ja. La oss være miljøvennlige og redusere plastavfallet. Nøyaktig. Det er et så enkelt trinn som gjør en stor forskjell. Jeg elsker hvor mange design og størrelser de kommer i nå. Jeg også. Det er gøy å velge vesker som matcher stilen min. I tillegg er de vanligvis mer robuste enn plastposer. Det er sant. De kan holde mye mer uten å rive. Leksjon 5. Sportsfranchise Dynamics. Morgen, Anna, hørte du om de store lagfranchisene innen sport? Ja. De former virkelig ligaen generelt, gjør de ikke? Absolutt. Deres popularitet påvirker hvordan ligaen fungerer. Det er interessant hvordan fanengasjement kan føre til endringer. Høyre. Lag investerer ofte mye i markedsføring for å tiltrekke seg fans. Å vinne lag har en tendens til å ha mer lojale støttespillere. Ekte. Suksess på feltet betyr økonomisk suksess utenfor det. Leksjon 6. Værmelding. Hei Anna, det kommer til å bli sol i dag. Det er fantastisk. Perfekt vær for utendørsaktiviteter. Absolutt. Har du noe annet på hjertet? Nei, jeg tror det dekker det. Jeg gleder meg til å nyte solen. Samme her. Kanskje en piknik i parken kan være gøy. Flott idé. Jeg skal pakke litt snacks og drikke. Perfekt. Det vil være en fin måte å slappe av på.
Leksjon 7. Refleksjoner over historie. Hei Anna, borgerkrigen hadde brakt forferdelige lidelser til mange amerikanere. Ja, det var en tragisk tid i historien, og folk var veldig bitre etterpå. Det former virkelig nasjonen på så mange måter. Absolutt. Men det førte også til betydelige endringer og fremgang. Ja, etterspillet utløste bevegelser for borgerrettigheter og likestilling. Det er fascinerende hvordan motgang kan føre til vekst og endring. Nøyaktig. Å forstå denne historien hjelper oss å sette pris på fremgangen vår. Leksjon 8. Finne veibeskrivelser. Hei Anna, unnskyld meg, kan du peke meg mot nærmeste busstasjon? Sikker. Bare gå rett ned denne veien, og den vil være på venstre side. Stor. Hvor langt er det herfra? Det er omtrent 5 minutters gange. Du vil se et stort skilt utenfor. Perfekt. Er det mange busser som går derfra? Ja, flere ruter. Du kan komme deg raskt i sentrum. Det er kjempebra. Jeg planlegger å besøke en venn i byen. Høres gøy ut. Hva har du tenkt å gjøre der? Vi kan sjekke ut noen lokale kaféer og kanskje et museum. Leksjon 9. Festplanlegging. Morgen Anna, jeg tenkte på utflukt samme dag som festen. Det er smart. Det vil hindre dem i å føle seg utenfor. Nøyaktig. I tillegg gir det alle en sjanse til å sosialisere seg. Synes du vi bør planlegge aktiviteter for begge arrangementene? Ja, det ville holde ting levende og engasjerende. Kanskje noen spill eller en gruppeaktivitet? Flott idé. Det vil oppmuntre alle til å blande seg. Leksjon 10. Peach Pie Memories. Hei Anna, husker du de sommerdagene med ferskenpai? Ja. Moren din ville bake den beste ferskenpaien til oss. Ingen baker ferskenpai som min mor. Det var alltid så deilig. Jeg kan nesten smake den nå. Skorpen var perfekt og flassende. Nøyaktig. Og ferskennene var alltid så søte og saftige. Har hun noen gang delt sin hemmelige oppskrift? Det gjorde hun, men jeg tror det handler om kjærligheten hun legger i det. Leksjon 11. Maktsymboler. Morgen Anna, har du tenkt på symbolene på nasjonal makt i det 21. århundre? Ja, det er fascinerende. Teknologi spiller en så stor rolle nå. Absolutt. Land får innflytelse gjennom innovasjon. Og myk makt, som kultur og diplomati, er like viktig. Høyre. Det er interessant hvordan disse symbolene utvikler seg over tid. Nasjoner fokuserer også på bærekraft og global helse nå. Nøyaktig. Disse aspektene er i ferd med å bli avgjørende for fremgang. Leksjon 12. Forpliktelse til fellesskapet. Hei Anna, jeg leste om rådgivere som nektet å forråde sine forpliktelser overfor lokalsamfunnene sine. Det er beundringsverdig. Å være tro mot sine verdier er så viktig. Absolutt. Det viser integritet og dedikasjon til menneskene de tjener. Ja. Disse rådgiverne står ofte overfor vanskelige avgjørelser. Det gjør de. Det krever mot å stå fast i deres tro.
Hva tror du motiverer dem til å forbli engasjerte? En sterk følelse av ansvar og tilknytning til samfunnet deres, tror jeg. Leksjon 13. Sunn mat. Hei Anna, jeg har lest om å redusere fettsukker i kostholdet vårt. Det er en god idé. Det kan virkelig forbedre helsen vår. Høyre. I tillegg er mange av disse næringsrike matvarene også veldig velsmakende. Absolutt. Har du prøvd noen sunne oppskrifter i det siste? Ja, jeg lagde en quinoa-salat med masse grønnsaker. Det var deilig. Det høres forfriskende ut. Jeg elsker å legge til nøtter og frukt i salatene mine. Jeg også. De gir god smak og tekstur. Hva er din favorittfrukt? Jeg elsker virkelig avokado. De er så kremete og allsidige. Avokado er fantastisk. Jeg nyter den på toast eller i smoothies. Leksjon 14. Bursdagsfeiring. Morgen, Anna, jeg håper Jana hadde en gratulerer med 10-årsdagen. Å, det høres fantastisk ut. Hadde alle det bra? Ja, det var en morsom fest. Ungene spilte spill og spiste kake. Det er flott. Hva slags kake hadde de? En sjokoladekake med fargerikt strøssel. Det så så festlig ut. Enorm. Sjokoladekake er alltid en hit i bursdagsselskaper. Absolutt. Gene var så glad, og det gjorde det verdt det. Leksjon 15. Utforske landskap. Hei Anna, det høres fantastisk ut. Hvor gikk du nylig? Jeg utforsket det fantastiske landskapet i en nasjonalpark. Det høres utrolig ut. Hva var høydepunktet på turen din? Den fantastiske utsikten fra toppen av fjellet. Wow, har du gått til toppen? Ja, det var en utfordrende tur, men så givende. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å forringe oss på. Leksjon 16. Museumsplaner. Hei Anna, hvilket museum har du tenkt å gå til? Jeg har ikke bestemt meg enda. Kanskje det lokale kunstmuseet. Det høres interessant ut. Jeg elsker å utforske kunstutstillinger. Jeg også. De inspirerer meg alltid kreativt. Har du sett noen spesielle utstillinger i det siste? Ikke nylig, men jeg hørte at de har en ny fotoutstilling. Det høres spennende ut. Jeg vil gjerne sjekke det ut med deg. Leksjon 17. Shoppingtilbud. Morgen, Anna. Jeg tror at ABC Store tilbyr rabatt på denne modellen. Virkelig? Det er gode nyheter. Hvilken modell snakker du om? Den nyeste smarttelefonen. Den har stått på ønskelisten min. Det er spennende. Rabatter er perfekte for å spare penger. Nøyaktig. Jeg kan gå og sjekke det senere i dag. God idé. Gi meg beskjed hvis du finner andre tilbud. Jeg vil. Det er alltid gøy å jakte på gode kjøp. Leksjon 18. Hold deg frisk. Hei Anna, visste du at hvis du bare tenker litt over det, kan du unngå mange bakterier? Virkelig? Hvordan så? Enkle ting som å vaske hendene regelmessig kan utgjøre en stor forskjell. Det er sant. Jeg har alltid med håndsprit når jeg er ute. God idé. Og husk å unngå å berøre ansiktet for mye.
Ja, det er tøft for meg noen ganger. Noen andre tips? Å holde overflater rene, spesielt på offentlige steder, er også viktig. Jeg er enig. Det er utrolig hvordan små handlinger kan føre til bedre helse. Nøyaktig. Å være oppmerksom hjelper oss alle til å holde oss sunnere. Leksjon 19. Gateforestilling. Morgen, Anna, husker du gateartisten vi så forrige uke? Og ja, han fikk alle til å le med sine fantastiske triks. Sjonglereferdighetene hans var utrolige. Hvordan gjorde han det? Jeg aner ikke. Det var så underholdende å se ham. Måten han samhandlet med publikum på var veldig morsom også. Definitivt. Han fikk alle til å klappe og juble. Jeg elsker gateartister, de bringer slik glede til gatene. Leksjon 20. Reisedrømmer. Hei Anna, i tillegg til Afrika vil jeg også gjerne besøke den franske rivieraen. Det høres vakkert ut. Strendene der er fantastiske. Nøyaktig. Jeg har sett bilder, og det ser så vakkert ut. Hva vil du gjøre der? Utforsk definitivt de lokale markedene og prøv maten. Sjømaten må være fantastisk. Jeg vil gjerne prøve de ferske rettene deres. Ja, dessuten er kunsten og kulturen i den regionen fascinerende. Leksjon 21. Innkjøp av dagligvarer. Morgen, Anna, skal vi kjøpe noen epler og bananer? Ja, det er gode valg. De lager sunne snacks. Høyre, synes du vi bør kjøpe litt grønnsaker også? Absolutt. Friske grønnsaker er avgjørende for måltider. Hvilke grønnsaker har du i tankene? Kanskje litt spinat og paprika. De er allsidige. Gode valg. Det vil være fint å ha en rekke frukter og grønnsaker. Leksjon 22. Oppdag Tokyo. Hei Anna, jeg ville valgt Tokyo på grunn av sin rike kultur og moderne attraksjoner. Det er et fantastisk valg. Det er så mye å se og gjøre. Absolutt. Jeg er spent på å utforske templene og helligdommene. I tillegg er matscenen fantastisk. Jeg vil gjerne prøve autentisk sushi. Ja, og teknologien der er utrolig. Definitivt. Å besøke Akihabara ville vært en drøm for teknologielskere. Det høres ut som et uforglemmelig eventyr. Leksjon 23. Leilighetsliv. Hei Anna, har du sjekket ut det nye leilighetskomplekset i nærheten? Ja, det har jeg. Det ser veldig fint og moderne ut. Jeg synes det er flott fordi det tilbyr så mange fasiliteter. Jeg også. Det er praktisk å spare penger på verktøy. Nøyaktig. I tillegg er beliggenheten veldig nær offentlig transport. Det utgjør en stor forskjell for pendling til jobb. Høyre, å ha parker i nærheten er en fin bonus for å slappe av. Leksjon 24. Sunne snacks. Morgen Anna, det er flott å høre at du fokuserer på sunn mat. Ja, jeg må fylle på med noen sunne snacks til uken. Noen spesifikke snacks du tenker på? Kanskje noen nøtter, yoghurt og frisk frukt. De er alle næringsrike. Det er utmerkede valg.
Jeg elsker å ha frukt til frokost. Jeg også. Det er en fin måte å starte dagen med energi. Og nøtter er perfekte for en rask matbit på farten. Leksjon 25. Karriereambisjoner. Hei Anna, så har du tenkt på dine langsiktige karrieremål? Ja, det har jeg. Jeg ønsker å bli en vellykket grafisk designer. Det høres fantastisk ut. Hvilke skritt tar du for å oppnå det? Jeg jobber med å bygge porteføljen min og ta nettkurs. Flott idé. Nettverk er også viktig. Har du møtt noen fagfolk? Jeg har deltatt på noen workshops og møtt noen inspirerende mennesker. Det er fantastisk. Å lære av andre kan virkelig hjelpe din vekst. Leksjon 26. Innkjøp av dagligvarer. Hei Anna, hei, har du handlet mat i det siste? Ja, jeg dro i går. Jeg fylte opp ferskvarer. Hva fikk du? Jeg trenger noen ideer til handlelisten min. Jeg kjøpte mye grønnsaker, frukt og litt fullkorn. Det høres sunt ut. Fant du noen gode tilbud? Ja, butikken hadde utsalg på økologiske varer, noe som var kjempebra. Hyggelig. Jeg elsker å finne rabatter på sunn mat. Leksjon 27. Flyttehjelp. Hei Anna, det må være spennende å flytte til det nye stedet ditt. Det er det virkelig. Men det er litt overveldende også. Jeg kan tenke meg. Trenger du hjelp til å bære esker? Ja, det hadde vært flott. Jeg har ganske mange tunge. Ikke noe problem. Jeg hjelper gjerne med denne helgen. Takk. Det vil gjøre prosessen mye enklere. Absolutt. Å jobbe sammen gjør det morsommere å bevege seg. Leksjon 28. Kalde turer. Hei Anna, føttene mine føles som om de er i språket på en kald januardag når jeg går hjem fra skolen. Jeg kan relatere. Det kalde været gjør det tøft noen ganger. Nøyaktig. Jeg skulle ønske jeg bare kunne teleportere hjem i stedet. Det ville vært fantastisk. Bruker du varme støvler? Jeg gjør det, men noen ganger virker de bare ikke varme nok. Har du prøvd tykke sokker? De kan virkelig hjelpe. God idé. Jeg vil definitivt gi det en sjanse. Leksjon 29. Treasuring nature. Hei Anna, jeg kunne ikke vært mer enig i at naturen er en verdifull gave vi alltid bør verdsette. Absolutt. Å tilbringe tid utendørs er så forfriskende. Har du et favorittnatursted? Jeg elsker den lokale parken, det er så fredelig og vakkert. Det høres deilig ut. Jeg liker å gå tur i fjellet. Fotturer er flott. Det er en perfekt måte å få kontakt med naturen på. Ja. I tillegg er utsikten fantastisk. Leksjon 30. Tips for flybestilling. Hei Anna, jeg trenger noen råd om bestilling av flyreiser. Sikker. Jeg hjelper gjerne. Planlegger du en tur snart? Jan, jeg vil besøke familien min i ferien. Det er fantastisk. Har du sjekket prisene ennå? Jeg så litt, men de virker ganske høye. Noen ganger kan du spare penger ved å bestille på forhånd. Godt poeng. Jeg burde begynne å se mer seriøst.
Leksjon 31, turplaner. God morgen, Anna. Syns du støvler skal passe fint til fotturen vår? Ja, støvler er perfekte for fotturer. De gir god støtte. Stor. Er det en spesifikk løype du har i tankene? Jeg tenkte på den med fossen. Det er vakkert. Det høres fantastisk ut. Jeg har hørt utsikten er fantastisk. Det er det virkelig. Dessuten er det en fin utfordring. Jeg elsker en god utfordring. Det gjør turen mer givende. Leksjon 32, arbeidserfaring. Hei Anna, kan du fortelle meg om din tidligere arbeidserfaring? Sikker. Jeg har jobbet i kundeservice i et par år. Det er flott. Hva likte du best med det? Jeg elsket å hjelpe mennesker å løse problemene deres. Det høres givende ut. Har du møtt noen utfordringer? Ja, noen ganger var det vanskelig å håndtere vanskelige kunder. Jeg kan tenke meg, men de erfaringene lærer oss mye. Leksjon 33, flyplassplaner. Hei Anna, Yasir, hva kan jeg gjøre for deg? Jeg skal til flyplassen i morgen. Jeg vil vite den beste måten å komme dit på. Har du fly til? Ja, det er på ettermiddagen. Bør jeg ta taxi eller offentlig transport? En taxi ville vært raskere, men offentlig transport er billigere. Det er sant. Synes du jeg bør dra tidlig? Definitivt. Det er bedre å komme tidlig og unngå stress i siste liten. Godt poeng. Da planlegger jeg å dra litt tidligere. Flott idé. Det vil gi deg tid til å slappe av før flyturen. Leksjon 34, Viken-eventyr. Hei Anna, noen spennende planer for helgen? Ja, jeg skal på tur med venner. Det høres gøy ut. Hvor skal du? Vi er på vei til nasjonalparken i nærheten. Kjempebra. Vet du stien du vil ta? Ja, det er den med den vakre utsikten. Jeg har hørt at stien er fantastisk. Er du forberedt? Jeg har utstyret mitt klart. Jeg gleder meg til å nyte naturen. Det blir et flott eventyr. Ikke glem kameraet ditt. Leksjon 35, morgenrutiner. Morgen, Anna, hvordan er morgenrutinen din? Det er ganske hektisk, men effektivt. Jeg liker å få gjort mye tidlig. Det er imponerende. Hva er det første du gjør? Jeg pleier å starte med en rask treningsøkt. Hva med deg? Jeg foretrekker å ha en rolig frokost før noe annet. Det høres fint ut. Hva pleier du å spise? Jeg elsker havregrøt med frukt. Det holder meg energisk. Leksjon 36, kjoleshopping. Hei Anna, jeg tror en lang, elegant kjole ville være perfekt for arrangementet. Definitivt. Kanskje med litt gnister for ekstra teft. Spartus vil legge til en fin tusj. Hvilken farge tenker du på? Jeg lener meg mot dypblå, det er så stilig. Det er et fantastisk valg. Har du funnet noen du liker? Ja, jeg så noen på nettet som jeg vil prøve. Høres spennende ut. Å prøve dem er den beste delen.
Leksjon 37, konflikt og uskyld. Morgen Anna, lenge etter at konflikten er avsluttet, dør dens uskyldige ofre eller blir såret enkeltvis i land som vi hører lite om. Det er hjerteskjærende, er det ikke? Så mange liv påvirket. Ja, og ofte glemmer media å dekke disse historiene. Vi bør øke bevisstheten om disse problemene. Absolutt. Hver stemme er viktig for å vekke oppmerksomhet. Det er viktig å huske kampene deres. Sammen kan vi bidra til å endre oppfatninger og retningslinjer. Leksjon 38, prosjektstrategi. Hei Anna, har du et øyeblikk? Jeg ønsket å snakke med deg om vår prosjektstrategi. Klart det, John. Hvilke konkrete aspekter ønsker du å diskutere? Jeg tror vi må fokusere mer på målgruppen vår. Det er en god idé. Å forstå dem vil hjelpe oss med å skreddersy vår tilnærming. Nøyaktig. Hva syns du om å gjennomføre en spørreundersøkelse? En undersøkelse kan gi verdifull innsikt. Vi bør også analysere tidligere data. God samtale. Å kombinere begge metodene vil gi oss et klarere bilde. Definitivt. La oss sette en tidslinje for dette. Jeg skal utarbeide et forslag til vårt neste møte. Leksjon 39, middagsvalg. Hei Anna, foretrekker du vegetarisk lasagne eller fylt paprika? Fylte paprika høres interessant ut. Hva ville du puttet i dem? Jeg tenkte på quinoa, svarte bønner og litt krydder. Det høres deilig ut. Jeg elsker litt krydder i maten min. Jeg også. Det tilfører så mye smak. Skal vi lage en salat ved siden av? Ja, en frisk salat ville vært perfekt. Hvilken dressing liker du? Jeg liker en enkel olivenolje og sitrondressing. Leksjon 40, hårideer. Hei Anna, har du tenkt på å endre frisyren din? Hei John, jeg vurderer faktisk smell. Hva synes du? Det kunne vært gøy. Det avhenger imidlertid av ansiktsformen din. Jeg vet. Jeg har sett på bilder for å se hva som kan passe meg. Smart trekk. Bangs kan virkelig endre utseendet ditt. Ja, jeg er litt nervøs for vedlikeholdet. Det er forståelig. Vanlige trim er nøkkelen til å holde dem pene. Ekte. Jeg vil også sørge for at de utfyller hårets tekstur. Sikkert. Har du snakket med en stylist om det? Ikke ennå, men jeg planlegger å få deres råd før jeg tar en avgjørelse. Høres ut som en solid plan. Jeg er spent på å se hvordan det blir. Leksjon 41, nettverk for vekst. Hei Anna, det er flott for bedriftsvekst. Ja, nettverksbygging er avgjørende for å utvide mulighetene våre. Hvilke strategier tror du er mest effektive? Å delta på bransjearrangementer og koble til på sosiale medier kan være kraftig. Absolutt. Å bygge ekte relasjoner er nøkkelen. Og oppfølging med kontakter etterpå er også viktig. Definitivt. Det viser at vi setter pris på forbindelsen deres. Bør vi planlegge å delta på et kommende arrangement sammen? Det vil jeg gjerne. La oss finne en som passer timeplanen vår. Leksjon 42, passordproblemer.
Hei Anna, har du prøvd å skrive inn riktig passord? Ja, jeg er sikker på at det er den rette. Det vil bare ikke fungere. Det er frustrerende. Har du sjekket for caps lock eller ekstra mellomrom? Ja, det gjorde jeg. Det er så irriterende når teknologien svikter oss. Kanskje vi burde prøve å tilbakestille den? Det er en god idé. Jeg håper det løser problemet. Hvis ikke, må vi kanskje kontakte brukerstøtten. Leksjon 43, veibeskrivelse. Hei Anna, hvor langt er det herfra til kaféen? Det er omtrent 10 minutters gange herfra. Det er ikke så langt. Vil du gå nå? Sikker. Det blir hyggelig å ta en kaffe sammen. Jeg gleder meg. Noen spesiell drink i tankene? Jeg tror jeg får en latte. Hva med deg? Jeg tar min vanlige svarte kaffe. Enkelt og sterkt. Leksjon 44, fleksibel arbeidstid. Hei Anna, ja, de nevnte fleksibel arbeidstid i møtet. Det høres flott ut. Hvordan kan jeg søke om det? Jeg tror du må fylle ut et forespørselsskjema. Har du sjekket selskapets retningslinjer? Ikke ennå, men jeg burde. Vet du om det er en frist? Jeg tror det er åpent, men det er best å søke snart. God idé. Jeg vil være sikker på at jeg får den godkjent. Snakk også med lederen din om grunnene til at du ønsker det. Det er en smart tilnærming. Det viser at du er proaktiv. Nøyaktig. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med søknaden. Leksjon 45, bygjenoppbygging. Hei Anna, visste du at det tok omtrent 20 år før byen ble fullstendig gjenoppbygd? Virkelig? Det er lenge. Hva skjedde? Det var en stor katastrofe som forårsaket omfattende skader. Jeg kan ikke forestille meg hvor utfordrende det må ha vært. Ja, men samfunnet kom virkelig sammen for å støtte hverandre. Det er inspirerende. Det viser styrken til mennesker i tøffe tider. Absolutt. Byen har nå et levende nytt utseende og ånd. Leksjon 46, Niagara Falls Adventure. Hei Anna, har du sett fossen fra amerikansk side? Ja, de er fantastiske. Du kan til og med sykle i et helikopter over fossen. Det høres utrolig ut. Jeg har alltid ønsket å gjøre det. Det er et så unikt perspektiv. Du får se kraften i vannet på nært hold. Jeg vedder på at utsikten er fantastisk ovenfra. Hva annet er det å gjøre i nærheten? Det er vakre stier og båtturer som tar deg rett ved siden av fossen. Høres ut som en perfekt dagstur. La oss planlegge et besøk snart. Leksjon 47, spenning i spillkvelden. Morgen Anna, jeg er så spent på kampen i kveld. Jeg også. Hva er din favorittdel av spillet? Jeg elsker atmosfæren og heier på laget vårt. Energien fra mengden er elektrisk. Har du en favorittspiller? Ja, stjernen frem. Han lager alltid utrolige skuespill. Min er målvakten. Han er så dyktig til å blokkere skudd. Det blir en spennende kamp. Hvilken snacks tar du med? Leksjon 48,
Møteformål. Hei Anna, visst, hva er hensikten med møtet? Vi må diskutere det kommende prosjektet og rollene våre. Det gir mening. Har vi en bestemt agenda? Ja, jeg tror de sendte ut et dokument som skisserte hovedpunktene. Tor, jeg skal vurdere det før vi møtes. Hva tror du vår største utfordring blir? Jeg tror det kan være vanskelig å koordinere mellom avdelingene. Ekte. Tydelig kommunikasjon vil være avgjørende. Hvem skal lede diskusjonen? Jeg tror Sara tar ansvaret. Hun er veldig organisert. Perfekt. Jeg gleder meg til å høre hennes innsikt. Leksjon 49, rettssystemet. Hei Anna, hørte du om de siste endringene i rettssystemet? Ja, det har jeg. De ønsker å beordre løslatelse av en person som ikke er siktet for en forbrytelse. Det er en viktig egenskap ved rettferdighet. Det understreker rettferdighet. Absolutt. Alle fortjener å bli behandlet rettferdig, uansett situasjon. Det er avgjørende for å opprettholde offentlig tillit til systemet. Jeg er enig. Hvilke andre endringer diskuteres? Vi fokuserer også på å redusere urettmessige overbevisninger. Leksjon 50, morgenrutiner. Morgen, Anna, har du en morgenrutine? Egentlig ikke, jeg pleier bare å slumre noen ganger. Jeg kan relatere, men en strukturert rutine kan være nyttig. Hva foreslår du? Å starte med litt strekk eller en rask spasertur kan gi deg energi. Det høres bra ut. Jeg vil gjerne prøve det. Dessuten kan en sunn frokost sette en positiv tone for dagen. Jeg hopper ofte over frokost. Hva pleier du å spise? Jeg liker havregrøt med frukt. Det holder meg mett. Leksjon 51, pakking til ferie. Hei Anna, hva pakket du med deg til turen? Jeg tok med shorts, t-skjorter og badedrakt for solfylte dager. Høres perfekt ut for en strandferie. Pakket du varme klær? Bare en lett jakke, i tilfelle det blir kjølig om natten. Smart valg. Man vet aldri med været. Nøyaktig. Hva med deg? Hva tar du med? Jeg pakket sandaler og en lue for solbeskyttelse. Leksjon 52, refleksjon over fortiden. Hei Anna, hva syns du om kampen du kjempet her da du var ung? Det er et betydelig minne. Dagen du tok disse klippene var intens. Ja, noen av dere var neppe mer enn gutter. Det er imponerende hvor modig du var. Vi måtte vokse raskt opp i disse tider. Det formet hvem du er i dag, ikke sant? Absolutt. Disse erfaringene lærte meg motstandskraft og teamarbeid. Det er utrolig hvordan utfordringer kan bygge karakter. Leksjon 53, det Dirty Dozen. Hei Anna, vet du hva som står på Dirty Dozen-listen? Ja. Det er en liste over frukt og grønnsaker med flest sprøytemidler. Nøyaktig. Husker du noen spesifikke elementer på den listen? Jordbær og spinat er vanligvis på toppen. Høyre. Det er overraskende hvor mye plantevernmidler som kan være på maten vår.
Derfor prøver jeg å kjøpe økologisk når jeg kan. Samme her. Det føles bedre å spise sunnere alternativer. Hva er din favorittfrukt å kjøpe økologisk? Jeg elsker økologiske epler, de smaker så mye friskere. Leksjon 54, butikkeventyr. Hei Anna, jeg er spent på å se hva vi finner i butikken. Jeg også. Jeg elsker å utforske nye stiler. Hva håper du å finne? Jeg vil se etter en fin jakke til høsten. Det høres flott ut. Jeg ser etter en ny kjole til fest. Perfekt timing. Har du en farge i tankene? Jeg tenkte på noe lyst, som rødt eller gult. Disse fargene vil definitivt skille seg ut. Hva med mønstre? Foretrekker du solide farger eller trykk? Jeg liker begge, men jeg pleier å gå for solide farger mer. Leksjon 55, komme til flyplassen. Morgen Anna, hvordan kom du deg til flyplassen? Jeg tok en taxi, det var raskt og praktisk. Det er bra. Har du møtt trafikk? Heldigvis gikk det jevnt hele veien. Hyggelig. Jeg foretrekker vanligvis toget for lengre turer. Toget er flott, men det kan ta lengre tid noen ganger. Ekte. Når dro du til flyplassen? Jeg dro omtrent 2 timer før flyturen. Det er smart. Det er alltid bedre å ha ekstra tid. Leksjon 56, teknologiske fremskritt. Hei Anna, slike fremskritt til fingerspissene. Absolutt. Det får meg til å lure på hvordan vi levde uten dem. Jeg vet ikke sant? Smarttelefoner har forandret alt. Det har de virkelig. Fra kommunikasjon til navigasjon, alt er så enkelt nå. Hva er favorittappen din som du bruker daglig? Jeg elsker å bruke treningsappen min til å spore treningsøktene mine. Det er et godt valg. Jeg bruker en språkapp for å lære nye ord. Leksjon 57, spare penger. Hei Anna, budsjettering er så viktig. Definitivt. Det hjelper å starte med å spare en liten prosentandel av inntekten hver måned. Nøyaktig. Selv litt kan øke over tid. Hvor mange prosent synes du er en god start? Jeg vil si minst 10%. Det er et håndterbart mål. Det høres fornuftig ut. Har du et spesifikt sparemål? Jeg sparer til ferie neste år. Leksjon 58, piknikplaner. Hei Anna, greit, jeg tar med noen smørbrød og drikke. Stor. Jeg tar med et teppe og litt frukt. Hva slags smørbrød lager du? Jeg tenker på kalkun og ost. De er alltid en hit. Enam. Jeg skal pakke noen epler og druer til det. Perfekt kombo. Vil du legge til noe snacks? Hva med noen chips? De er alltid morsomme på en piknik. God idé. Jeg tar en pose chips også. Møtes vi i parken? Ja, la oss møtes ved det store eiketreet. Det er et fint, skyggefullt sted. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å slappe av utendørs. Leksjon 59, treningsmål. Morgen Anna, hvordan planlegger du å nå treningsmålene dine?
Hei John, jeg har begynt å løpe 3 ganger i uken for å holde meg aktiv. Det er fantastisk. Hvordan går det så langt? Det er utfordrende, men jeg føler meg mer energisk og sunnere. Det er flott å høre. Har du en rute du liker? Ja, jeg elsker å løpe i parken. Det er fredelig og motiverende. Parker er perfekte for det. Hører du på musikk mens du løper? Noen ganger. Det hjelper å holde tempoet mitt og gjør det morsommere. Jeg skjønner det. Å sette seg små mål kan også holde deg motivert. Absolutt. Jeg har som mål å løpe litt lenger hver uke. Det er en utmerket strategi. Fortsett med det, du har det fantastisk. Leksjon 60, olympiske drømmer. Hei Anna, har du fulgt med på forberedelsene til verdensmesterskapet? Hei John, ja. Det er spennende å se utøvere gjøre seg klare til de olympiske leker. Absolutt. Jeg beundrer deres engasjement og hardt arbeid. Hva tror du er den største utfordringen for dem? Jeg synes det er tøft å håndtere press. Å konkurrere på et så høyt nivå kan være stressende. Høyre. Å holde seg mentalt sterk er like viktig som fysisk trening. Sikkert. Og de må ofte ofre mye for idretten sin. Riktignok som tid med familie og venner. Det er et stort engasjement. Men belønningene kan være utrolige, som å oppnå personlige rekorder eller vinne medaljer. Nøyaktig. Det er inspirerende å se hvor hardt de presser seg selv. Tror du at du noen gang vil trene for noe sånt? Jeg beundrer dem, men jeg tror jeg vil holde meg til mer uformelle sporter. Leksjon 61, historien utfoldet seg. Hei Anna, har du noen gang lest om utvisningen av akadierne i 1755? Hei John, ja, det er en hjerteskjærende historie. Innvirkningen på familiene var ødeleggende. Absolutt. Det er sjokkerende hvor mange som ble tvunget fra hjemmene sine. Jeg vet. Tapet av deres kultur og fellesskap var enormt. Det er interessant hvordan historien kan forme vår forståelse av identitet. Ja, og det er viktig å huske disse hendelsene for å lære av dem. Synes du historier som dette burde læres mer på skolene? Definitivt. De hjelper oss å sette pris på mangfold og kampene folk sto overfor. Jeg er enig. Historien har lærdom som fortsatt er relevant i dag. Nøyaktig. Det er avgjørende å holde disse narrativene i live for fremtidige generasjoner. La oss fortsette å utforske disse historiene. De kan inspirere oss til å skape en bedre fremtid. Leksjon 62, hold deg energisk. Hei Anna, jeg har prøvd å finne måter å holde meg energisk under treningsøktene. Hei John, det høres bra ut. Hva slags øvelser gjør du? Jeg har blandet kondisjonstrening med styrketrening. Det hjelper virkelig. Det er kjempebra. Cardio holder hjertet sunt, og styrketrening bygger muskler. Nøyaktig. Jeg prøver også å innlemme yoga. Det hjelper med fleksibilitet og avslappning. God idé. Yoga kan virkelig øke energinivået ditt og redusere stress. Jeg elsker hvordan det får meg til å føle meg etterpå. Har du noen favoritt-treningsøkter? Jeg liker å sykle og svømme. De holder meg motivert og føler meg bra. De er morsomme. Jeg burde prøve å svømme oftere for å skifte tempo.
Definitivt. Bare husk å lytte til kroppen din og nyt prosessen. Det er et godt poeng. Å holde seg motivert er nøkkelen til å nå treningsmålene mine. Leksjon 63. Planlegg en tur. Hei Anna, jeg jobber med reiseruten min for ferien. Hei John, det høres spennende ut. Hvor planlegger du å dra? Definitivt noen byer som må besøkes, som Paris og Tokyo. Gode valg. Hvilke aktiviteter ønsker du å inkludere? Jeg vil gjerne utforske lokal mat og besøke historiske steder. Det er en fantastisk plan. Mat er en så stor del av kulturen. Nøyaktig. Jeg vurderer også dagsturer til attraksjoner i nærheten. Smart idé. Det er en god måte å se mer uten å føle seg stresset. Jeg har undersøkt noen gode alternativer for dagsturer også. Perfekt. Å ha alt planlagt vil gjøre turen smidigere. Ja. Jeg gleder meg til å oppleve alt på egen hånd. Leksjon 64. Balanse mellom arbeid og familie. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan faren min balanserer jobb og familie. Hei John, det er et viktig tema. Hva gjør han? Faren min er rektor på en videregående skole. Han jobber på skolen hele dagen. Wow, det må holde ham opptatt. Hvordan klarer han familietiden? Han prøver å komme tidlig hjem og tilbringer helgene med oss. Det er flott. Familietid er avgjørende for å bygge sterke relasjoner. Absolutt. Alt handler om å finne den rette balansen, er det ikke? Ja, og det kan være utfordrende noen ganger. Jeg beundrer hvordan han prioriterer både jobb og familie. Leksjon 65. Møte utfordringer. Hei Anna, har du noen gang møtt en tid da du følte deg forrådt? Hei John, ja, det har jeg. Det kan være veldig tøft følelsesmessig. Jeg husker at jeg følte det slik under et gruppeprosjekt en gang. Det er vanskelig. Det er som å møte ditt eget lag. Nøyaktig. Jeg følte at jeg hadde forrådt min sak fremfor alt. Det er viktig å kommunisere åpent for å unngå misforståelser. Definitivt. Tydelig kommunikasjon kan bidra til å forhindre slike følelser. Og det er en lærdom for fremtidige samarbeid. Ja. Jeg prøver alltid å være ærlig om tankene mine nå. Leksjon 66. Hold deg aktiv. Hei Anna, jeg har begynt å tøye litt før jeg legger meg. Hei John, det er flott. Stretching hjelper til med å slappe av musklene. Jeg synes det hjelper meg å sove bedre også. Absolutt. Hvordan holder du deg motivert til å holde denne rutinen? Jeg setter meg selv små mål og følger fremgangen min. Det er en smart strategi. Det er givende å se forbedringer. Ja, jeg minner meg selv på hvor bra jeg har det etterpå. Den positive følelsen kan være en sterk motivator. Sikkert. Jeg vil gjøre dette til en langsiktig vane. Leksjon 67. Historiens ekko. Hei Anna, har du noen gang hørt om hvordan Alexander Graham Bell hjalp til med å utdanne døve barn? Hei John, ja. Han var ganske pioner, ikke sant? Hva inspirerte ham til å fokusere på det? Bell hadde en personlig forbindelse, moren hans var døv. Det motiverte han til å forbedre kommunikasjonsmetoder.
Det er fascinerende. Han oppfant telefonen, men arbeidet hans med døvesamfunnet var like virkningsfullt. Nøyaktig. Han mente at alle fortjente en sjanse til å kommunisere effektivt. Hvilke metoder brukte han for å undervise dem? Han utviklet teknikker som synlig tale, som hjalp elevene å forstå lyder gjennom visuelle signaler. Det høres nyskapende ut. Det er utrolig hvordan en persons opplevelse kan forandre så mange liv. Absolutt. Arven hans fortsetter i dag i hvordan vi nærmer oss utdanning for døve og hørselshemmede. Leksjon 68. Støyende naboer. Hei Anna, jeg har et lite dilemma. Støyen fra naboen holder meg våken om natten. Å nei, det høres frustrerende ut. Har du tenkt på å snakke med dem? Jeg gjorde det, men de virker uvitende om hvor høylytte de er. Det er som om de ikke hører det. Kanskje du kan legge igjen en høflig lapp eller prøve å chatte med dem i løpet av dagen? Det er en god idé. En vennlig tilnærming kan gjøre dem mer hensynsfulle. Og hvis det ikke fungerer, kan du alltid kontakte utleien din. Sant, men jeg vil helst ikke eskalere det for raskt. Jeg håper de bare toner den ned. Krysser fingrene. Et rolig miljø er så viktig for god søvn. Definitivt. Jeg skal prøve det og se hvordan det går. Leksjon 69. Bug battles. Morgen, Anna, jeg har lest om plantevernmidler i det siste. De er vant til å drepe insekter, ikke sant? Ja, det er de. Men det er viktig å vaske produkter før du spiser for å fjerne rester. Nøyaktig. Jeg har hørt at noen plantevernmidler kan være skadelige hvis de svelges. Det er derfor organiske alternativer blir mer populære. De bruker naturlige metoder i stedet. Det er interessant hvordan folk er mer bevisste på hva de spiser i disse dager. Absolutt. Utdanning og mattrygghet er avgjørende for helsen. I tillegg kan det å dyrke dine egne grønnsaker være en morsom måte å unngå kjemikalier helt på. Det er en god idé. Hagearbeid kan også være terapeutisk. Jeg kan bare starte en liten hage denne våren. Leksjon 70. Ta skrittet fullt ut. Hei Anna, jeg hørte om en spennende ny aktivitet, men jeg er nørende. Hva er det? Noe eventyrlig? Ja, det er fallskjermhopping, men jeg tror jeg bør ta en nybegynnertime først. Det høres lurt ut. Å lære det grunnleggende vil definitivt hjelpe deg å føle deg mer selvsikker. I tillegg er det viktig å forstå sikkerhetsprotokollene før du hopper ut av et fly. Absolutt. Det handler om å være forberedt og vite hva du kan forvente. Jeg er spent, men nervøs på samme tid. Det er naturlig. Bare tenk på adrenalinrusshet og den utrolige utsikten. Ekte. Jeg vil melde meg på det kurset og se hvor det tar meg. Leksjon 71. Datamaskinspråk. Hei Anna, jeg leste om hvordan datamaskiner kommuniserer med hverandre. Og? Hva fant du ut? Det er et fellesspråk for kommandoer som hjelper dem med å overføre data sømløst. Det er fascinerende. Jeg antar at det gjør alt mer effektivt. Ja, det effektiviserer prosesser og lar ulike systemer fungere sammen. Det er utrolig hvordan teknologien har utviklet seg for å koble oss alle sammen. Høyre.
Å forstå dette språket er nøkkelen for alle innen teknologi i dag. Synes du det er vanskelig å lære? Det kan være utfordrende, men med øvelse blir det mye lettere. Leksjon 72, rettidig utskifting. Hei Anna, jeg trenger en erstatning for den ødelagte telefonen min. Hvor lang tid tror du det vil da? Hei John, det burde bare ta noen dager, ikke sant? Har du sjekket med butikken? Jeg ringte dem, og de sa at det vanligvis tar 3 til 5 dager. Det er ikke så ille. Har du en reservetelefon i mellomtiden? Det gjør jeg, men den er så gammel. Batteriet varer knapt. Å nei. Det er vanskelig å gå tilbake til en gammel telefon. Hvilke funksjoner savner du mest? Definitivt kamerat og alle appene. Det føles som om jeg er i steinalderen. Jeg kan tenke meg. Har du tenkt på å skaffe deg en midlertidig telefon? Det er en god idé. Jeg kan bare låne en av en venn. Høres ut som en plan. Det er alltid godt å holde kontakten. Sikkert. Jeg tar kontakt med vennen min nå. Leksjon 73, oppgavetaktikk. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg skal prioritere oppgavene mine bedre på jobben. Å, det er et flott tema. Hvilke utfordringer står du overfor? Jeg føler meg ofte overveldet med så mange tidsfrister. Noen tips? Hva med å lage en huskeliste? Det hjelper å se alt lagt opp. Det er en solid idé. Bør jeg kategorisere dem etter haster? Ja. Du kan bruke et enkelt system som A, B og C for prioritetsnivåer. Det liker jeg. Hva med meditasjon? Jeg har hørt at det hjelper med fokus. Absolutt. Bare noen få minutter med oppmerksomhet kan rense tankene dine og forbedre konsentrasjonen. Jeg kan prøve det før jeg tar tak i listen min. Har du praktisert meditasjon? Jeg har. Det hjelper meg virkelig med å håndtere stress. Du burde bli med meg en dag. Det høres flott ut. La oss sette en tid for å meditere sammen. Leksjon 74, teamdynamikk. Morgen Anna, kan du gi meg et eksempel på hvordan man kan håndtere motstridende ideer i et team? Sikker. En gang hadde teamet mitt motstridende ideer om en prosjektretning. Det må ha vært utfordrende. Hvordan løste du det? Vi holdt et møte der alle delte sine synspunkter. Det var viktig å lytte. Lytte lyder nøkkelen. Fant du felles grunnlag? Ja. Etter å ha diskutert, slo vi sammen ideene våre til en bedre løsning. Det er imponerende. Brukte du noen spesifikke teknikker for å lette diskusjonen? Vi brukte en tavle for å visualisere ideene våre. Det hjalp alle til å se det større bildet. Visuelle hjelpemidler kan virkelig oppklare ting. Hvordan føltes det når du nådde en konsensus? Det var fantastisk. Alle følte seg involvert, og vi dro energisk. Jeg skal definitivt ha det i bakhodet for mitt neste TM-prosjekt. Leksjon 75, positiv innvirkning. Hei Anna, jeg har reflektert over hva som har påvirket livet mitt positivt i det siste. Det er fantastisk å høre. Hva har vært den største innflytelsen? Jeg vil si å starte en vanlig treningsrutine. Det er utrolig hvordan det øker humøret mitt. Det er så sant. Trening frigjør endorfiner, ikke sant? Nøyaktig. Det er som en naturlig høy. Hva med deg?
Meditasjon har definitivt hatt en positiv innvirkning på livet mitt. Det er flott. Hvordan kom du i gang med meditasjon? Jeg tok en klasse, og det åpnet virkelig øynene mine for mindfulness. Det vil jeg gjerne prøve. Det er utrolig hvor små endringer kan føre til store fordeler. Absolutt. Det handler om å finne det som fungerer for deg. Jeg er inspirert. Jeg skal se etter en meditasjonstime denne uken. Leksjon 76. Et rungende ja. Hei Anna, jeg har tenkt på vår rolle i samfunnet i dag. Det er et interessant tema. Hva tenker du på? Jeg tror hver amerikaner i vårt land må svare et rungende ja til fremgang. Det er mektig. Hvordan ser det ut for deg? Det betyr å delta aktivt i våre lokalsamfunn og støtte hverandre. Absolutt. Samfunnsengasjement kan drive reell endring. Nøyaktig. Tror du folk blir mer engasjerte? Det gjør jeg. Det er en økende bevissthet om sosiale problemer. Ja, og det er oppmuntrende å se folk ta steget opp. Det er det virkelig. Dette er kjernen i vår oppgave, å bygge en bedre fremtid sammen. Jeg kunne ikke vært mer enig. La oss fortsette å spre den positive energien. Leksjon 77. Krydre suksess. Hei Anna, visste du at Otto Frank startet et annet selskap som selger urter for å krydre kjøtt? Virkelig. Det er fascinerende. Hva inspirerte ham til det? Han ønsket å tilby kvalitetsingredienser til hjemmekokker. Det handlet om å forsterke smaker. Det gir mening. Friske urter kan virkelig heve en rett. Koker du ofte med urter? Absolutt. Jeg elsker å bruke basilikum og rosmarin. De legger til så gode aromaer. Det er utmerkede valg. Har du noen gang prøvd å dyrke dine egne urter? Jeg har. Det er givende å bruke noe du har pleiet selv. Jeg vedder. Hva er den enkleste urten å dyrke? Jeg vil si at basilikum er ganske nybegynnevennlig. Den vokser raskt og er allsidig. Jeg må prøve. Hvilke andre urter anbefaler du? Oregano og persille er også gode tillegg. De er enkle å ta vare på. Leksjon 78. En reise sammen. Hei Anna, jeg hørte om en gruppe som tar med den som vil bli med på tur. Det høres interessant ut. Hvor går de? De utforsker ulike steder og oppmuntrer folk til å bli med og oppleve nye kulturer. For en flott måte å møte nye venner på. Tror du det er trygt? Ja, de prioriterer sikkerhet og har erfarne guider. Alt handler om fellesskap. Jeg elsker den ideen. Det må være spennende å reise med en mangfoldig gruppe. Definitivt. Alle deler sine historier og eventyr underveis. Det høres berikende ut. Har du noen gang blitt med i en slik gruppe? Ikke ennå, men jeg vurderer det til min neste ferie. Det burde du. Det kan føre til minneverdige opplevelser. Jeg er enig. Jeg skal se nærmere på det. Leksjon 79. Harriets arv. Hei Anna, visste du at svarte slaver omtalte Harriet Tubman som Moses? Ja. Hun var en så sterk figur i kampen for frihet. For et kraftig kallenavn. Nøyaktig.
Bibelen forteller historien om hvordan Moses førte sitt folk til frihet. Det er utrolig hvordan Harriet gjorde det samme gjennom Underground Railroad. Høyre, hun risikerte livet for å hjelpe andre å rømme. Hvilken tapperhet! Jeg beundrer motet hennes så mye. Hun forandret virkelig mange liv. Absolutt. Arven hennes inspirerer folk til å stå opp for rettferdighet i dag. Det er en påminnelse om viktigheten av å kjempe for det som er rett. Sikkert. Vi bør alle lære av hennes eksempel. Leksjon 80. Klarhet om kansellering. Morgen Anna, jeg sjekket noen reiseplaner og lurte på avbestillingsregler. Godt å vite. Er de fleksible? Noen er det, men det varierer fra selskap til selskap. Det er viktig å lese det som står med liten skrift. Definitivt. Har du opplevd problemer med kanselleringer før? Ja, en gang måtte jeg kansellere et fly i siste liten. Det var stressende. Jeg kan tenke meg. Fikk du refusjon? Det gjorde jeg, men det tok litt tid og mye papirarbeid. Det er frustrerende. Det er viktig for bedrifter å ha klare retningslinjer. Avtalt. Åpenhet kan spare mye bryderi for reisende. Jeg skal sørge for å sjekke retningslinjene før jeg bestiller min neste reise. Smart trekk. Det er alltid bedre å være forberedt.